I forrige video så lærte du at alle nettsider er bygget opp av bokser. Og at det finnes to bokser det er viktig å kjenne til, block og inline. I denne videoen så skal du lære mer om disse boksene. For alle bokser er bygget opp av de fire samme tingene. De er bygget opp av content box, padding box, border box og margin box. Og i denne videoen så skal du lære mer om dette. Men først, la oss ta en kikk på nettsiden vi skal jobbe med. Den består av en section, og inni her så har vi tre bilder. Første bildet har klassen IMG, og siste bildet har også klassen IMG. Det midterste bildet har klassen IMG Custom, og det er dette elementet vi skal jobbe med i denne videoen når vi skal prøve å forstå hvordan boksmodell fungerer i praksis. Og som du ser her oppe, vi har da to CSS-dokument. Dette har jeg laget på forhånd, sånn at nettsiden vår ser helt grei ut, altså at den har en viss struktur. Og det trenger ikke vi å bry oss om i denne videoen. Det vi skal fokusere på, det er det vi finner inni style.css. For her skal vi da markere dette elementet som har denne klassen, og så skal vi utforske hvordan boksmodell fungerer i praksis. Og la oss da ta en kikk på nettsiden vi skal jobbe med. Den ser ut sånn som dette. Og det er ikke tilfeldig at vi i denne videoen kommer til å jobbe med bilder som har rammer og sånne ting, for det hjelper oss med å forstå hvordan boksmodell fungerer. Så her har vi bildet med klassen IMG, og bildet med klassen IMG, og her har vi IMG Custom, som ikke eksisterer for øyeblikket, så dette er da et rent bilde. Og som jeg nevnte, så var alle bokser bygget opp av content, padding, border og margin. Hvis du ønsker å lære mer om dette, så kan man også gå til The Box Model MDN, klikke her, og da kommer du inn til en flott artikkel, og så på venstre siden så skal vi se What is the CSS Box Model? Klikker vi på den, da ser du en boks er bygget opp av disse fire tingene. Content, padding, border og margin. Og hvis jeg da går hertil, så høyreklikker jeg her, så kan vi inspisere dette bildet, og la meg tilpasse størrelsen bitte litt. Da inspiserer vi dette bildet, og hvis jeg går over på høyresiden og jeg klikker på Computed, så får jeg en grafisk representasjon av boksen og boksmodell her. Det som er innerst, det er Content Box. Her finner vi selve innholdet, eller kunstverket i dette tilfellet. Deretter så har vi Padding Box. Det er det hvite mellom kunstverket og rammen. Så har vi Border. Det er rammen rundt kunstverket. Og så har vi Margin. Det er det som er utenfor boksen. Og det er avstanden mellom hvert kunstverk. Så det er disse fire tingene som bygger opp alle bokser. Innholdet, avstand innenfor boks, ramme, avstand utenfor boks. Og hvis vi da inspiserer denne, så ser vi bredden og høyden på innholdet i denne boksen er 400 piksler. Det er ingen padding, ingen border og ingen margin. Går jeg tilbake her til, så ser vi at bredden og høyden er 200 piksler. Så har vi 25 piksler padding i topp, høyre, bunn og venstre. 4 piksler border i topp, høyre, bunn og venstre. Og 25 piksler margin i topp, bunn, høyre og venstre. Så la oss nå jobbe med denne her for å skape dette resultatet her. Så da går jeg tilbake her til, og da skal vi markere dette elementet som har klassen IMG Custom. Ok, så det første jeg ønsker å gjøre, dette elementet det er av type blokk. Og fordi det er av type blokk, så kan vi definere en bredde og en høyde. Så da sier jeg at bredden den skal være 200 piksler, og høyden den skal være 200 piksler. Så lagrer jeg endringen og går tilbake hertil. Og da ser vi at
Innholdet i disse boksene, de er lik. Det er lik størrelse på de. Høyre klikker her og velger inspekt. Så ser vi at vi har definert bredde og høyde. Hvis jeg klikker på computed, så ser vi alle CSS-verdier som påvirker dette elementet for øyeblikket. Display-verdi er blokk, høyde er 200, og bredde er 200, og det ser vi også her. La oss nå jobbe med padding. Det som er mellom innholdet, altså det som er inni boksen da, kan du si. Da ønsker jeg å legge til, jeg litt usikker, la oss forsøke 25 piksler. Det mener jeg skal være det samme. Og så går jeg her til, og så har jeg logget til 25 piksler. Men så har det ikke skjedd noe. La oss inspisere. Klikker her. Ja, vi har logget til dette. Ser du det? Og det ser vi også her. Og her. Men det er ikke noe farge på innholdet. Det er ikke noe farge på innholdet. Så hvis jeg går tilbake her til, og så kan vi legge til en bakgrunnsfarge på boksen. Og det skal være white. Da ser vi plutselig dette. Så da har den kommet der. La oss nå jobbe med border. Border. Etter padding så kommer border. Og det kan være, jeg er litt usikker her også. Kanskje vi skal forsøke oss på 4 piksler, solid, og fargen skal være svart. Da har vi dette resultatet. Veldig kult. Helt til slutt så har vi da margin. Margin. Og da ønsker jeg å legge til 25 piksler i topp, høyre, bunn og venstre. Og da har vi dette resultatet. Så det var hvordan boksmodell fungerer. Det blir mer informasjon om boksmodell i neste video. Vi ses der.